Nå har jeg Vidar Andersen fra Gressvik, eller Fredrikstad, på tråden, og da skal jeg vise han noe i den TeamView. Hei, hei Vidar, du der? Ja, vi prøver, altså vanligvis så kunne vi kjørt sånn lyd gjennom IP, da hadde det blitt bedre lyd, men da måtte du ha et sånn headset. Nå har vi lyden gjennom telefon, så det blir ikke helt bra, men vi prøver. Kan du ta oss og åpne den tegningen og så stille det spørsmålet du lurte på? Kan ikke du bare tegne opp en linje oppover, 17,5 meter eller hva du sa? Da har du jo lengda, du skal vel også ha en vinkel opp der da? Okay. Og så skal du vite hvordan det ser ut ifra akkurat det punktet der. Ja. Du kunne også brukt vanlige punkter, altså innmålt med GPS, ikke sant? Du får jo ofte det at du kan legge inn koordinatene inn i fotoapparater og sånn. Men i det ditt tilfelle da, så kan du gå på innsett kamera. Der har innsett kamera, by to punkt. Så tar du bare den, og så snapper du ifra V, kan du snappe ned til V der. Da fikk du satt igjen i kamera. Det du skal gjøre, du skal bare klikke på den, høyreklikke og gå på egenskaper på kamera. Og under kameraobjekt så huker du attached og detached, for da vil du lage opp et nytt vindu som viser det. Så da sier bare OK på den. Og ja på den, da ser du, da fikk du opp et vindu, men det er fortsatt ikke perspektiv på det. Så da kan du bare høyreklikke på den, koppen oppe her, så går du på kamera og på perspektiv. Og da kan du skrive inn da vidvinkel. Fleste kamera tar vel ofte med 35 mm, så det må han som tar bildet, han må vite hvilken vidvinkel kamera har da, så sier du OK på den. Så da er det det som kamera ser. Da har du to vinduer her, en der og den. Så hvis du går da på fil og tegn, så tegner du de, og da kan du bare se at du kan ta i den, og så kan du skyve den innover, da ser du jo egentlig hvor hvor du er hen. Så derfor kan det være lurt å bare ta den, og så snappe da til V, så setter den seg akkurat bort på, skal vi se,
Jeg trykker på V der, da snapper han innpå.